som ikke er her. Drit. Mark, i morgen skal du være med på aktiv. I morgen? Spørs hvor tidlig våkner du. Mark, du må stå opp før klokka 12. Mark, faken. Hva gjelder dette? Jeg sa søren om det. Hva er ikke humor i joie her med Mark? Nope. Foreldre er dine, og... Jopp. Deg er hjemme? Nice. Da blir det fest nå, Mark. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Det er foreldre mine hjemme. Ja, akkurat. You understand this, Mark. Hva i helvete? Why? Why, man? Det var en stopp. Kortje. Drenger vekk opp på vest da. Hei. Ha det bra. Så du vegger og... Ja, jeg er veldig rask. Ja, han liker vi. Det er ikke vegg, Mark. Oi, oi, sorte! Bak lukta, det er oppe, da. Ok. Intervjuet på min, for det var det her. Kom igjen, da. Ok. Jeg er sikker på hva det er nå. Nei, seriøst. Inne på rommet var. Drit. Kan vi prøve å overleve og drepe andre først nå, til neste gang? Bare fiks. Tenk hvis du har skjøt han, Mark. Hvis han skjøter deg, da har du vunnet. Og så kommer det to stykker på... Ja, da skjøter du deg også. Men det skyter samtidig. Vi er ikke rakettforskning, man. It isn't that easy, you know, bro. Så hvis det ikke er så enkelt, hvorfor gjorde du ikke bare det selv, da? Fordi det ikke er så enkelt. Åja. Åja. Kick and Mark. Som. Find the biohazard container. Det er du, altså. Ok. Wow! Åh, jeg er den siste. Hehehe. Åh. Det betyr at jeg stemte på deg, man. Mark, skal jeg gjøre det? Du trenger det. Gjør det. Jeg bare sa det. Gjør det. Gjør det. Gjennom det. Gjør det. Nicely done. The biohazard container has been located. Du trenger det. Dere trenger det. Mark, jeg hadde rett sagt nei, så... Åja. Svarte. Vi er noe nydelig.
Jeg vil gå opp, jeg også fuse ned. Hvis det går an. Wow. Er det mulig? Hvor er han da? Hvor er han? Høyre. Trappa. Eller oppa for trappa. Okay. Han var... Han var med blomsterbedre, og så hoppet han ned. Unbreakable surface. Det er bra jeg ikke vil gjøre nå. Hvor vi skal gå liksom, skal vi bli med de andre? Ok, skal vi huse ned? Det går ikke an. Ikke på noen. Nei, noen i trappa. Nei, den gikk ned. Unbreakable surfer står her. I'm down. Yeah. Tycker du att den andra berg är fan? Ja då. Nej, åh, det tar du skit. Nei, nei, ikke der, ikke der. Fy søren. Han bare sprengt den andre. No scope. Vant vi? Hvis vi må vinne mer når du har tapet, så ja. Jeg sa det til deg. Nice. Jeg har ikke gjort den der. Åh, jeg tror dette blir siste runda min også. Nærmå kåle før... Ja, før final rounden. Før runda er starta. Før liksom matchen er starta. Ja, runda, ja. Ja. Før matchen, sa jeg. Det er ikke starta. Før matchen starta, sa jeg. Men jeg har sagt for lenge siden. Mm, hva du sa, Mark? Need to protect the biohazard container. Secure the
Han er på han. Skal du se om? Hva? Skjort i hvordan tar vi. Det er kanskje ikke bare skjort i hvordan. Jeg må. Wow, ok. Hvorfor er det feil? Er det pistol nå? Er det pistol? Vi trenger en vegg her borte. Må, vi er 40 liv! Oi. Mark, nå slutter du, så dreper jeg deg. Nå slutter du, Mark. Jeg slutter, men du som begynte! Ja, jeg som begynte med Mori. Jeg som begynte med... Begynte med veit, ikke? Jeg som begynte med dine alle briller dine som du har på brotørene. Hva brille? Mobber du meg for jeg ikke bruker briller, man? Mobber du? Nei, omvendt. Du mobber meg fordi jeg bruker briller. Det var ikke sånn. Det var vel ikke det, hæ? Hæ? Takk for at jeg døde da, man. Wow! Trine. Kjem oppe, man. Jeg kjem oppe. Man, jeg kom oppe. Hvorfor du ikke satt opp på? Du kan ikke køtta så jævlig masse, fy faen. Smart. Vatt du da? Du må snøte ta på denne her uansett, så jeg kunne kåle final match. Du kåler final match, Mark. Hva var det akkurat så? Hva? Jeg kåla final match, hva var det akkurat sa, Mark? Hva du sa i midten? Jeg kåla final match, hva var det akkurat sa, Mark? Faen, jeg tror noen går veldig. Hva da? Hva i helvete, Mark? Jeg kåla final match, hva var det akkurat sa, Mark? Call last match. Riktig, riktig. På 10.000 forsøk. Vent litt, jeg tror noe feil med mikken din, min din. Vent litt, Si det nå. Nei. Feil med mikken. Det går bra.